Da er alle mann klare. Og været kan vi i hvert fall på i dag. Nei, det er godt varmt. Men i bua her er det ekstremt varmt. Håkon her. Han er klarert i første omgang. Hva gjør du nå, Håkon? Ja, dårlig kommunikasjon. Det er noen keeper og forsvarsspiller her. Bra fjellsvei ligger ned. Gå på nå, da. Opp! Oi, oi, oi! Det var en lumpe av Ali. Det er da søsten. Han dårlig dunnen sin. Kan få den. Du kan litt lengre igjen. Treffer Køstrumpe. Så da kan du bo i skjeden og følge deg hjemme. I fanparken. Skal vi se? Bra forsøk, faktisk. Ok, bra! Bra forsøk! Der ja, Fjellstad, gå på. Å, kippen! Den er det! Å, ja! Fantastisk! Det er jo fantastisk sett av Kristian Fjellstad. Et utrolig klønete fotarbeid av Fire Lund, men ellers så er det... Er nydelig, er nydelig. Er veldig bra! Oi, Arne, der sover vi. Arne Svagon sover. Sover i tillegg til å ha litt... For, det er for lett. Det er grusomt faktisk, og det er en etter en enkelt stikker i bakrommet, en tversoverball langs matta og en tap-in på baket. Det er katastrofalt faktisk. Bra drygge. Hva skjer nå? Det er flott passning. Stående ball igjen, vet du. Hva gjør du? Går rett på Fjellstad! Det er bra. Bra forsøk av Fram. Han er en god fotballspiller. Ja. Sterk i gode bevegelsene. Det er farlig! Nei, ja, han får litt juling, vet du. Da får vi se. Hva gjør du nå, Mikael? Riktig, du faller. Nei, det strekker det forsvarsspillet her nå. God redning av Kenneth. Da får vi se hva Ali klarer. Det er ikke dumt slått, det. Nei, det er ikke det. Det er lugge, og ballen mister fort fart her, så den holder gulla i spill. Hva gjør du nå? Oi, den er soleklar. Nei, men han får fordelen på. Han får fordelen på. Det er bra! Bra forsøk. Veldig bra forsøk. Veldig godt forsøk. Forstår egentlig ikke helt poenget med å ta rommet til hverandre. Nå må du komme i støtte, Martin. Får du ballen? Ja. Gå på. Den er bra, den. Oi! Men da! Ja da! Ja da! Veldig bra, Håkon! Håkon Gull, da, putta! Fantastisk fin ball av Piethold. Nå har vi chipperen inn. Og Fjellstad er jo råsterk i luft og hedder ned til gullet. Han forlenger egentlig. Det ser ut som at du har stussen, og så blir det perfekt. Så dette ned. Men det er det jeg sier litt i forhold til hvordan de ønsker å utvikle fotballspillerne sine, og hvordan de ønsker oss. Der kommer de igjen. Får klarert den andre av Mats. Det er bra å bryte og drygge igjen, altså. Det er smart. Det er godt å bryte foran. Ja, så lenge spillet er foran, så er det bra. Nå skal vi se hva Gula gjør nå, da. Ja, han bruker farta. Stoppen, spill støtte. Der skal han. Det har noe sikring, Lillestrøm-spillet, og det blir en sånn feilbedreng av Gula, da skal han bare bruke støtten. Men likevel så presser han nok til at vi får ballen tilbake igjen, så det er ikke så gærent. Å, det er fint! Det er jo fantastisk, vet du! Pietron igjen, serverer. Ja, ja, ja. Den er ikke ferdigskåret, men det er ikke langt ifra heller. Han jeg fikk melding av, han stoler jeg ikke på, så jeg trenger helt til å bekrefte seg for alle. Men jeg vet ikke om det var elendig som vi lav, eller elendig som vi at jeg pratet. Ja, bra Gulliksen. Så vanskelig. Ja da, også andre ball. Der ja! Hva gjør vi? Det er jo fantastisk! Åh, det er så bra spill. Det er jo en kontering rett ut av læreboka. Vi bare gjentar at ingen av oss er kommentator til vanlig, for de som hører på. God klaringsball av Kenneth, altså. Det der er farlig! Det går så seilig! Innocent med ballen, egentlig hadde forsvunnet litt i kampen etter hvert. Ja. Det var en periode litt jo. Vinner du? Ja, bra! Gå på nå, Gula! Ja, det er bra spilt, det. Nå har du muligheten, Gulliksen! Ja! Flott! Der kommer Gulliksen, vet du!
Igjen Gulla Pedersen involvert. Ja. Veldig bra. Målgivende for Gulla. Meget bra med Kristian, og så det Gulliksen som vinner en 50-50-duell der. Da vipper ballen videre til Gulla. Gulla... Da det bare jage. Det bra. Åh, litt uheldig. Bra godt, Johan! Strålende! Bakke, bakke! Nå var det bakom, Mikael. Da må du løpe. Det er straffe, soleklart. Det er en flott passning. Det må også si det er en flott passning fra Innesen. Glipper kanten som kommer inn. Ja, vi får se hva Kenneth klarer å gjøre med dette straffesparket. Og der satt den i kassa. 4-2. Unødvendig rett på pause også. Og der blåser dommeren til pause, og vi takker for oss inntil videre. Så det mest sannsynlig ikke en kvalitetsheving av laget, men et forhåndsavtalt bytte. Det er ganske heldig, men en god gammel Tony Adams finte. Det bra slått! Det et fantastisk innlegg! Der skover Ali. Ali han ikke i offside heller, det så litt mistenkelig ut, men linjemann klar. Ja, en strålende innlegg av Sadatski etter at han snubla med seg ballen forbi Håkon da. Nå skal han snu opp, og så skal han rulle tilbake igjen. Der har vi eksempelet som Mats også går inn i noen ganger. Frekk detalj. Det bra gjort. Tunnel! Hva gjør du nå? Det bra. Flyttet inn et tilnærmet profesjonelt opplegg, altså hvor de på en måte ikke har tatt hensyn til arbeidshverdager. Nå skal vi se hva Gullisen klarer. Legger og så går på nå da. Nei, det bra spillet. Det! Oi, det bra spill. Europa-cupen. Utrolig ung lovende her, mann. Skal vi se hva William som får til. Oi. Martin, Ali! Jesper, kom an! Litt inn, Jesper. Nummer 6, Jesper! Kommer han for lett til. Skal ikke gå på tvers på 16 meter og få skyte. Der vinner vi ballen igjen. Nå har vi muligheten. Nå må vi vente på. Oi, han skyter! Så noen må sette fart. Ja. Bra ut av Gulliksen. Stålende. Det er fantastisk. Men de som jo går mot, han er god til å utfordre. Det er vakkert! Finstad begynner å bli tung ut på der. Du ser de hjemoverløpet gå tregere og tregere, og det mer gange. Bra, Gulliksen. Det gjør han faktisk flott. Det er vakkert! Fantastisk av Gulliksen. Og alle er iskaldt i avslutningen. Det er nydelig. En vanvittig siste røyk for Gulliksen er å runde motspilleren sin og bare kjempelegg på første stål. Ta ut Håkon! Oi, det flott detalj. Bra takling av Jensen. Nei! Nå får han et direktiv på tribunene, skal vi se. Og han redder! Og det er vel karma, skal vi kalle det. Nå kommer han inn, Ali. I plass. Bra tatt ned av Oner her. Ja. Ali, nå prøver du. Taffen i... Ikke det, men. Den vil jo være streng, tror jeg. Det bra skudd! Håkon Gulla Pedersen! I venstre fot! Ja! Hæ? For en kamp! Nei, det er noe... Nei. Dette ikke riktig. Dette helt... Smart startet Oner, da er det rett til løp der. Ja. Nå er Fjellstad sliten. Nei, fram i ubalansen, det er defensivt. Oi, Brugge, risikotakling. Sagos rødder opp. Vi ser begge to inn mot Gulliksen, og så velger han Gulliksen i stedet for å droppe ballen ut. Da, på. Og så komme på bakgrunnen, og så kunne møte eventuelt. Nå er vi i undertall, rett og slett. Og dette ser jeg ikke på. Dette blir mål. Neida, Kenneth er da. Kommer tett opp og gått opp i situasjonen, og Williamson... Avslutte noe. Litt slurpe det som sitter her, at det plutselig står 2 mot 3. Stopp! Det står i anledningen. Men jeg tror det er en viktig og god investering vi gjør i å gi disse gutta de mulighetene. Og skaffe dem referanser også på hva som er ute på her.
Och så får du lång vinter till spissa detaljerna och så kan du där är Kevin flott ner igen. Ja, men vi har ju försvarsspel ut av väl. Den tar du Ali, vet du vi? Der det hull I gjerdet på Lier igjen I framforsvaret. Den vinner Arne blir holdt kraftig der. Ikke takle han nå, ikke... Jeg vil bare være heldig. Kaspersen kom inn, han fjelte seg ut. Og der blåser dommerne, og det betyr at vi vant 7-2.